Jeg vil gjerne stille et spørsmål til statsråd Mæland. Når vi reiser rundt om i Norge nå, så får vi litt utenfor de sentrale byene en opplevelse av avmakt og distanse. Det er noe som jeg mener det politiske Norge må ta på alvor. Det handler om legitimiteten på beslutningene vi foretar, og jeg mener at regjeringens framgangsmåte i en del spørsmål bidrar til å styrke det inntrykket. Vi ser det nå i Finnmark, hvor det går mot en helt uvanlig folkeavstemning om regionsammenslåing. En opplevelse av å ikke bli hørt. Og det siste av mange eksempler er kommunesammenslåingen som vi ser mellom Narvik, Ballangen og Tysfjord. I utgangspunktet en frivillig sammenslåing, en god prosess, godt lokalt forankret. Løsninger utarbeidet lokalt av kommunene og fylkesmannen for å finne en god løsning. I statsråd sist fredag så gikk statsråd Mæland inn for å dele Tysfjord etter en modell som hverken folk, folkevalgte eller fagfolk i området ønsker. Regjeringen går mot fylkesmannen, ordføreren i de tre kommunene og fellesnemnda for nye Narvik kommune. Hva som i utgangspunktet kunne bli en god start, blir en dårlig start. Ordføreren i de berørte kommunene har nedlagt sine verv i nemnda, og det er egentlig en ganske knusende dom. Høyre politikere i regionen kaller dette for urovekkende arrogant. Og president, det synes jeg er dekkende. Så er det sånn at Stortinget har vedtatt prinsippet om at frivillighet skal være det bærende prinsipp i kommunereformen. Og for alle praktiske formål så bryter jo regjeringen med det når de inngriper på denne måten mot lokale prosesser som har vært fulgt i denne sammenslåingen. Og jeg ønsker da å stille statsråden spørsmålet rundt frivillighet. Mener statsråden at opptreden her bryter det prinsippet? Har hun grepet inn i forhold til gode lokale prosesser og gjort det som kunne bli en god sammenslåing til en langt mer krevende prosess? Statsråd Mæland. Ja, president. Først så har jeg en helt annen opplevelse av Norge enn det representanten Støre har. Det er altså sånn at det foregår nå mye viktig og konstruktivt arbeid i hele Norge, knyttet til regionreform. En reform som skal bidra til at vi får større, sterkere regioner. En reform som viser vei i den tiden vi lever i nå. Det er altså endringer som vi ikke har sett på 150 år. På kommunenivå så foregår det også masse godt, konstruktivt arbeid i det ganske land for å få større og sterkere kommuner, hvor målet jo ikke er kommunene eller grensene, men innbyggerne. Det er å bidra til bedre tjenester på livets viktigste områder. Så finnes det noen unntak, noen ganske få unntak. På regionnivå så er det slik at man i Finnmark ikke har ønsket å etterkomme Stortingets to vedtak knyttet til å utnevne medlemmer til en fellesnemnd. Man har vedtatt å gjøre en folkeavstemning, men vi har altså ikke et politisk system i Norge som gjør at folkeavstemninger i kommunene overprøver stortingsvedtak. Så jeg håper at Finnmark skal utnevne medlemmer til fellesnemnda og gå i gang arbeidet sammen med Troms, som har gjort det. Så har man en situasjon i Tysfjord, og da må jeg nok korrigere representanten. Det er ikke slik at de folkevalgte har nedlagt sine verv. Det er heller ikke slik at vi i regjering fastsatte en grense, og det er ikke slik at det er uenighet om sammenslåing. Det er uenighet knyttet til hvilke grenser to nye kommuner skal ha. Jeg har gjort et grundig arbeid. Jeg har vurdert alle innspill, veldig grundig, fra folkevalgte, fra fylkesmann som har gjort en grundig arbeid, fra Sametinget, fra privatpersoner. Det er gjort et grundig arbeid knyttet til en kommune som en helt spesiell situasjon, både menneskelig og økonomisk. Og mitt utgangspunkt har å være å legge til rette for to bærekraftige kommuner fremover. Gahr Støre. President, jeg mener at Høyre-representanten som kaller dette for urovekkende arroganse har ganske god dekning når jeg hører på svaret til statsråden. Hun avfeier da det som skjer i Finnmark som at de ikke har respekt for to vedtak i Stortinget. Her er det altså folk som reagerer på en prosess som har vært dårlig forankret. Det har vært en regionreform som har i noen områder, fordi prosessen har kommet fra folk, som i Trøndelag og Agder, vært gode prosesser. Og ellers så er de altså gjennom grensedragninger og påfunn som har ganske svak legitimitet. Men jeg synes jo historieskrivningen rundt det vi nå ser rundt de tre kommunene som skal finne veien er spesiell. Jeg har ikke noe tvil om at statsråden har satt seg grundig inn i det og tatt en beslutning. Men det er altså en beslutning som har ført til at de tre ordførerne har trukket seg fra arbeidet, at nemnden ikke fungerer, og at det som var en frivillig prosess er gått over til å bli noe departementet må avgjøre. Og jeg ønsker å
utfordre statsråden på å spørre hvordan forstår hun det vedtaket Stortinget har fattet om at frivillighet skal være det bærende prinsipp? Hva er hennes tolkning av det? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg har ikke sagt at Finnmark ikke har respekt. Jeg har sagt at de uttrykker uenighet. De har valgt å ha en folkeavstemning, og de har ikke utpekt medlemmer til fellesnemnda. Det er en konstatering av den faktiske situasjonen. Og så er det slik at Stortinget har fattet to vedtak om dette, som Troms er klar til å begynne å jobbe med. Finnmark er det ikke. Når det gjelder Tysfjord, så er det altså ikke en debatt om kommunesammenslåing, men hvor grensen skal gå mellom Hamarøy og Narvik. Jeg har selvsagt sett nøye på de innspill jeg har fått. Narvik har truffet et vedtak som Narvik ønsker, fordi det gagner Narvik. Ballangen har truffet et vedtak som gagner Narvik, som Ballangen skal inn i. Hamarøy har truffet et vedtak som gagner Hamarøy. Og så er det to kommuner hvor den ene kommer til å være på 2000 innbyggere, den andre på 20 000 innbyggere. Vi må sørge for bærekraftige kommuner fremover. Dette er altså en befolkning i Tysfjord som har en helt spesiell bagasje, som er i en helt spesiell situasjon, og jeg er opptatt av at begge kommuner skal kunne håndtere det.